Sliter din hund med dårlig ånde eller tannhygiene? Nutrima Dental kan være et godt alternativ for deg. Det inneholder blant annet persille og peppermynte for en bedre ånde, sodium heksametafosfat reduserer dannelsen av plakk, eller det kan være at dårlig ånde kommer fra en dårlig mage. Derfor har vi også tilsatt aktivt køl i dette fôret. Det viktigste jo at hunden din liker det, og dette har en excellent smak.